Roberta? Hi. Hi, Roberta. Oops. Kommt. Der ist doof. So bra. So fina. Dere har funnet hvitvei. Oi, hvor var det? Der. Ja, jeg fant ramsted. Ja, så bra. Kjempebra. Det min. Begin today in mountain pose. Let's bring the feet hip width apart. God morgen alle sammen. Jeg håper dere har en fin morgen. Nå det hjemmeskole dag 2. Og så har jeg et problem I dag. Jeg har et lite spørsmål som dere må hjelpe meg med. Og det hvilken dag og hvilken dato det I dag. For jeg husker ikke. Så dere må enten skrive det inn på Showby, eller lage en liten video, for jeg vil gjerne se dere. Eller lese det inn. Så kan dere hjelpe meg med hvilken dag og hvilken dato det egentlig I dag. Nå sitter jeg I lesekroken min, for jeg så innmari glad I å lese. Så jeg har en egen lesekrok. Og her sitter jeg ofte om kveldene, når jeg vil lese bøkene mine. Kanskje du har en lesekrok også? Kan du hjelpe? Ja, Berthe. Så lurer jeg på, jeg har fått et eller annet på hodet mitt, og det så tungt, men jeg klarer ikke å se hva det Men det klarer kanskje du. Så nå vil jeg at du skal lage en liten film, eller et